be my it's the dun, the dun, dun. I still got a lot of shit to learn, I'll admit it. It's the dun, the dun. Hallo igjen, selv om det var en helt ny video. I dag spiller vi Stroll Games, så er det PPS, Stroll Games. Oi, mikken vårt har stått ut og multe. Ok, oi, vi spiller PPS, Stroll Games 4 HD. Jeg fikk ikke noe bra støff. Fikk svært, se på det greiene der! Se på det greiene der! Nøtter og hacker, og jeg hater det! Gå for noen andre! Du stoppet jo for å gå for meg! Du er så tragisk, du. Jeg lover deg, du skal dø. I promise, I will kill you. Nice! 400 poeng, deilig. Ta den her, 40 poeng, deilig. Nice, fikk jeg litt støff her. Oh my god. Craftet et annet sport med en gang, tenker jeg. Bare for å være sånn. Deilig. Kiste her da. Støff, nope. Men ja, jeg ser det kommer en fyr der nå. Don't be... Oh no, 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 no. Ah! Oh my god! Nice. Åh, det er for noe liksom. Men jeg fikk i hvert fall ikke lastet for litt bra støff her i spawn. Ja. Jeg vet ikke om noen som heter Henriette. Jeg lurer på om de lever enda. Eller en person lever enda. Nei, ok. Fikk, var det ikke de, ja. Nei vel. Ja. Very deilig. Look at these awesome things. We got two diamonds. I got a diamond sword. Very nice. Very nice. Ok, så det var bra. Får i hvert fall kanskje en iron chest plate eller sånn nå. Eller i hvert fall en bedre chest plate. Eller chest plate i det hele tatt, så kanskje jeg kan klare det litt bedre her. Fikk en skype-melding. Hei, fikk sammen med dritbra. Nice, sånn. Måte sjekke skype eller noe sånn. Plutselig får sjekke noe viktig, men det var det ikke. Så det var egentlig ganske greit. Slipper vi å sitte og chatte på Skype med sin recorder. Chest plate. Ja. Jeg har åpnet deg, vet du. Men har du chest plate? Det lurer jeg på. Det var moren du har hatt et chest. Jeg kan ikke prate, jeg har så... ja. Jeg har så problem å prate nå, liksom. Jeg klarer ikke å prate, nesten, så det er problemet. Det går fint. Nordover. Tøft navn. Det var liksom vann der borte, kanskje? Kanskje vi kan prøve å ta et sneak-angrep på han der borte. Sånn. Jeg spammer litt ned på Skype nå. Jeg tror vi caller, så ikke jeg blir spammet videre. Nei. Nei vel, ok. Da får vi hoppe videre. Spawn. Oi. SP-kaven. Ja. Ta kista her da. Sjekk om det er støff her. Nei, ok. Så dette er sånn sjette gangen, sjuende gangen jeg prøver å recorde her nå, men... det går fint, egentlig. Det går vel egentlig greit. Men ja. I dag så er det lørdag når jeg ser inn her. Jeg rekorder den på fredag. Klokka er nå 7:45, cirka. Det er nice. Der er det en fyr. Er det på teamet vår? Ja. Hei. Yay! Yes! Hei, takk! Jeg har dratt på stoffer, ja. Nice. Det var superskilt, tusen takk. Tusen takk. Det var veldig hyggelig, tusen takk for det. Fikk i hvert fall, jeg var i full iron nesten, det er jo awesome. 7 sikker med den også, det er kanskje snart blir, hva heter det? Deathmatch, det var veldig nice. Kanskje jeg prøvde å vinne i game her, det var egentlig super awesome. Ok, 6 sikker igjen. Screen, det kan gjøre, vet du. Kom hit. Kom her da. Jeg har på search speed i skin. Synes skin egentlig er ganske nice, så jeg prøver å bare ha på det. Sånn. Ta et screenshot. Take a screen. Yes, nice. But anyways, i dag er det lørdag som sagt, og ja, men jeg kan egentlig snakke litt om ting og tang jeg skal snakke om. Jeg har bare vært litt fokusert på gaming nå, og egentlig glemt litt bort ting hva vi skulle gjøre og sånn, men det går det også. Så i dag, sorry. I dag skal jeg snakke litt om at jeg er, akkurat når jeg recorder her, så er jeg hjemme, men jeg er egentlig hos søstra mi. Hun bor sånn 5-10 minutter unna meg. Men ja. Rekk, nå maser han, vet du. Hun, søstra mi, bor sånn 5-10 minutter unna meg. Jeg er litt usikker, men det,
Ok. Men det går fint. Men ja. Jeg blir så satt ut, jeg glemmer hva jeg skal si, vet du. Jeg må sende melding her. Ikke spam, jeg rekorder. Oi, her er det team of 2. Løp. Vi må bare løpe, vi kan ikke fighte de der. Bare løp du, jeg skal, ok, løp, sånn. Vi må komme oss vekk fra de der. Ok, nice, oi. Ok, vi må prøve å komme oss vekk. Ikke gå dem, du har veldig lite armor, du må ikke gjøre det. Men i hvert fall, i dag, liksom, jeg kan ikke recorde da, siden jeg er hos hos, så derfor reiser jeg hjem i dag etter hvert til sommeren. Recorde en video for dere, prøv i hvert fall på det. Kanskje jeg streamer det etterpå, det får vi se på, oi. Nei. Yes! En time down, eller halv time down. Oi. Oi. Nei! NEI! Er det mulig? Tuller du med meg? Er du så seriøs med meg? Herregud. Oh my god. Er du seriøs med meg? Oh my god. Liksom, vi tok ut den ene fyren, og så kom han andre og cleaner, for da one-shotter meg. Akkurat samme som skjedde i failed recording-siden min. Men ja, jeg skal vel si det siste jeg sier her nå, bare jeg er nødt til å få ut, en video for dere, og dette er det beste game jeg har hatt så langt i dag på en snart 2 timer jeg prøvde å recorde her nå, så jeg må bare få ut video for dere. Sorry for at det ikke kom noe lenger enn at jeg ble fjerdeplass, men det får gå. Men ja, jeg vil si det at failed recording skal komme ut hver uke klokka, nei, på fredager, tenker jeg. Så det er det, ja, tusen takk for at du så på denne her, folkens. Gjerne legge en tommel opp, det betyr utrolig mye å legge din like på videoen, og ikke glem å abonner på kanalen som du kjørte fra før, da. Q1 kommer så snart, folkens, jeg må finne et kamera jeg kan filme med, så ja, det er egentlig det. Så ses, folkens, tusen takk for at du så på, ha det bra.